Sorry, det var ikke meningen. Hva skjer? Hjertelig velkommen til Hva skjer? Nyhetsmagasinet, hvis man kan kalle det det. Der hvor jeg tar for meg de viktigste og også de langt mindre viktige sakene som har skjedd i det siste, så du slipper å følge med. Det har vært en innholdsrik uke, for å si det mildt. Mye overraskende greier, mye sjokkerende greier, mye rare greier, mye morsomme greier. Vi skal ta for oss alt, så bare slapp helt av. Først av alt så må du abonnere på kanalen, det er faktisk påbudt. Ta gjerne også kommenter hvis du har ideer eller tips til saker som jeg bør ta for meg i neste video. Og så må du gjerne bli med i Discord-serveren, fordi der har vi en egen kanal dedikert til denne serien, hvor du kan putte konkrete linker og ting du vil at jeg skal skravle om i denne serien. Så join, du finner link til alt i beskrivelsen. Og der kan du også bli medlem på kanalen hvis du har lyst til det, får du VIP-treatment og en legende forever. Ok, nok skravl, la oss komme. Nei, altså... La oss dukke inn i denne ukas nyheter. I dette landet så føler jeg ikke det går en måned uten at vi har en politikerskandale. Og den siste som føyer seg inn i rekka er Ingvild Kjerkol. Hun er altså ferdig som helseminister etter at hun, ja du gjettet det, juksa på masteroppgaven. Det ringer jo noen bjeller her, det gjør jo det. Jeg føler liksom, det er liksom déjà vu-følelse hele greia. Men ja, hun har blitt fersk av juks, det er bare... Det er så enkelt plagiat, liksom. Så Jonas tok med Ingvild på pressekonferanse og sa at sorry, du må gå. Da ble hun leisa, men hun skjønte jo det. Så nå tar hun hatten sin og går. Det som jeg synes er litt interessant, er akkurat det her. Om at saken om dette kom 3 dager etter at Sandra Borch hadde gått av. Er det ingenting da som slår deg og tenker at jeg kanskje bare burde si det nå? Før jeg også blir exposed. For det er jo kjempefløyt å se tilbake på. Dette skjedde jo i januar. Folk kom jo med påstander i januar. Og så har hun hele tiden gitt som en svar som det vil ikke jeg kommentere akkurat nå. Jeg mener, come on, du kommer til å bli exposed. Men hei, det gir meg bedre content å reagere på, jeg. Så shoutout, Ingvild. Lykke til i ny jobb, og bare gi den måneden, så har vi glemt det. Fordi det var sikkert 3 andre skandaler på den tiden. Vi nærmer oss mai, og med det kommer masse flotte ting, som lysere dager, mer sol, og russetida. For ja, russetida har sparket i gang for mange, og der det går aller hardest for seg, er i Hønefoss. Altså, her tar det så fullstendig av. Se på det her. Se på publikum. Det er jo helt... Det er helt ærlig, hva er det som foregår? Altså, hva er det her slags arrangement? Eller det er russedoppen i Hønefoss, jeg vet det. Men, altså, dette er tristere enn vitnemålsutdeling på videregående. Hva er med publikum? Det er så mye rart her. De bare kaster masse russekort og det er ingen som bryr seg. Kanskje dette er helt normalt i Hønefoss, men det var... crazy stemning. Hvorfor er alle de voksne folkene, eller folk som åpenbart ikke er i målgruppa? Hvorfor er de der? Er det bare sånn overbeskyttende foreldre? Tenk deg når den russen drar på fest, så står foreldrene og søsknene til alle som er russ bare sånn utenfor vinduet og stirrer på dem. For å sørge for at det ikke skjer noe galt. Vel, jeg vet ikke hva jeg skal si. Hatten av for russen i Hønefoss. Jeg håper dere har en bra russetid. Vi skal holde oss i Russland, hvis det er lov å si. Jeg mener, ikke Russland. Men ja, enda en russesak. Sist gang kunne vi melde om at russebussen Donkey Schlong hadde blitt anmeldt av kvinnegruppe Ottar. Noe som tydeligvis ikke var første gang. Fordi tidligere hadde de anmeldt russebussen Pubben. Og nå har altså den samme bussen fått bruksforbud. Så basically, kvinnegruppe Ottar anmeldte den for... Ja, du kan jo gjette. Og så, som jeg forespurte sist video... Så har Statens Vegvesen vært på banen og tatt en titt. Men det som jeg synes er helt ellevilt, er at Vegvesenet har altså vært her og sjekket bussen. Og det de fant var flere tekniske mangler på russebussen. Blant annet et ulovlig hengerfeste. Bussen er altså ikke avskiltet, men det er forbud mot å kjøre bussen med disse tekniske manglene. Så hvis jeg har forstått det riktig, så har altså Statens Vegvesen bestemt seg for å granske denne bussen her. De har tatt seg en god titt, og så har de funnet at nei, det tilhengerfeste der, det kan dere ikke ha. Resten, alt i orden. Null problem med malingen ute på. Nei, ikke noe problem. Bare en liten bagatell. Det er sikkert ingenting der som kan forstyrre andre førere på motorveien. Ikke noe problem. Men det er tilhengerfeste. Skjerp dere. Det er drøyt. Den er grei. Da vet vi hvor lista ligger i hvert fall. Takk
Statens vegvesen. Hvem hadde du skyldt på dersom du manglet 1,7 millioner kroner? Fordi du basically ikke har betalt TV-lisensen din. Vel, la meg introdusere dere for Visjon Norge og Jan Hanvold. De gikk altså i svart fordi de skyldte 1,7 millioner kroner. Og da svarte Jan at djevelen vil ikke at vi skal være på lufta. Basically djevelen sin feil. Slutt med det. Ja, og by the way, de som ikke kjenner fyren fra før, dette er en kar som er notorisk for å svindle. Masse gamle folk, gamle og godtroende folk, basically å gjøre noe så simpelt som å si at hvis du donerer masse penger til meg, så kommer Jesus til å helbrede deg. Shout out til Jesus. Men ja, som sagt, de skyldte 1,7 millioner kroner og hadde en regning som de ikke fikk betalt, derfor gikk de svart på TV. Og i kjent stil ba pastoren Hanvold seerne om økonomisk støtte. Åh, det er så flaut. Nå trenger vi desperat 1,7 millioner, og det har vi tro på at vi får inn i kveld. I kveld? Ifølge Hanvold blir han bønnhørt? Kødder du? Vi har ordnet opp nå, så vi kommer på snart igjen. Nei, er det kødd? Pengene kan han takke Visjon Norges givere for. Jeg blir bønnhørt, jeg har stor tro. Dette, åh, er det kødd? Folkens, jeg har kanskje ikke sagt det, men jeg skylder 1,7 millioner kroner til YouTube for at jeg skal få lov å lage disse videoene. Så folkens, bli medlem. Hvis du blir medlem på kanalen, så kan jeg garantere at Jesus helbreder deg. Så hva venter du på? Bli medlem. Åh, Gud, hjelpe meg for et rør. Sist gang stilte vi spørsmålet, hva er det egentlig som skjer med muskelbunten? Og gjett hva? Vi fikk svar. Og helt ærlig, det er en lang video. Jeg skal prøv å oppsummere kort. Dere har sikkert sett den, hvis dere har vært på TikTok. Han oppsummerer egentlig ganske greit hva det er. Og det virker som han har det bra, det er i hvert fall det han sier. Samtidig så har det vært mye styr, og han bekrefter også at det der med å flytte fra landet, eller at han ikke trives i Norge, det var ikke en aprilspøk, selv om videoen kom ut 1. april. Som andre ord, muskelbunten, still going strong. Og rett etterpå, så klarte han å havne i trøbbel igjen. Han lagde altså en TikTok, som nå er slettet for øvrig, hvor han står på terrassen med en kost i full uniform, og har en viktig beskjed til alle foreldre der ute. Det er viktig at dere lære sønnen eller sønnen deres å bli mann. Neste del av videoene er tatt ned, men basically han sier lær sønnen deres å bli en mann, før samfunnet lærer dem å bli en kvinne. Som selvfølgelig er litt edgy, og det kom noen reaksjoner, selvfølgelig gjorde det. Men jeg tror helt ærlig han sa det litt for å få litt reaksjoner. Og det blir bare enda mer tydelig hvis du ser den neste videoen. Det er ikke ofte jeg spiser burger ute, men når jeg først gjør det, så tar jeg en 5 etasjer. Det er for å gjøre opp for veganere som tror de kan redde verden. Ikke sant? Så fyren er tilbake på hesten, klar for å hisse på seg samfunnet, I guess. Men jeg mener, kom an. La fyren leve. La han lage TikToksene sine. Jeg tror han har vist nå at han ikke bryr seg så forferdelig mye hva hylekoret sier. Men hei, jeg sitter ikke med fasit. Hva tenker du? Kommenter. Det er major beef mellom to av de største sjokoladeprodusentene i landet, nemlig Nidar og Freya. Men hvorfor krangler de? Jo da, det er altså fordi at Stratos-gjengen hevder at den nye sjokoladen Boble er alt for lik Stratos. Og for de som har testet sjokoladen, så gir det jo på en måte litt mening. De er ganske like, det er liksom luftig melkesjokolade. Det er det som er greia. Og nå møtes de altså i tingretten, fordi Stratos sier at dere kan ikke gjøre dette. Men det som er interessant er at det er ikke selve sjokoladen det handler om. I hvert fall ikke i hovedsak. For det er heller særlig bruken av en blåfarge. Også litt grann på slagordet, eller navnet Boble, og Stratos sitt slagord Bobler av glede. Så for å spare deg all lesinga, det koker litt ned til, er at Stratos, eller Orkla da, som eier, prøver å copyrighte fargen blå. Noe de faktisk har prøvd og gjort to ganger, og feilet. Og nå sier de basically, du lagde en litt lik sjokolade med blå. Det er ikke greit. Så, jeg vet ikke. Det er beef i hvert fall. Men jeg trodde virkelig ikke de hadde sunket så lavt som at det handler om fargen blå. Det er kanskje å pushe det litt langt. Synes du Freya kan lage den sjokoladen og bruke fargen blå? Eller synes du det er teit av Orkla? Kommenter. Apropos fargen blå, blå Pepsi, la oss teste. Kanskje dette er uvanlig å ha med i et nyhetsmagasin, men jeg fant den på Kiwi. Jeg er ikke sponsa, og jeg har ikke lest en eneste artikkel om det. Men det er blå Pepsi i butikkene. Det lukter ganske rart. Åh, hæ? Bro, er det oppvaskmiddel med kullsyre? Har jeg kjøpt gift? La meg ta en sup til.
Jeg mener, det var ikke så ille, men det var veldig rart, og det nesten sånn smak som at jeg forventer å se en eller sånn her advarsel, giftig innhold, holdes utilgjengelig for barn eller noe sånt på pakken. Jeg vet ikke helt hva jeg skal tenke. Har du smakt blå Pepsi? Hva synes du i så fall? Kommer jeg til å dø? Dagbladet har blitt pranka, og hele denne saken er veldig, veldig morsom. Saken er fjernet nå, fordi Dagbladet slettet den, men basically, de skulle ha et intervju med Harald Eia, komikeren. Eller de spurte han i hvert fall, om han kunne svare på noen spørsmål. Og svar fikk de, men jeg tror ikke de dobbeltsjekket svarene. Fordi når leserne begynte å lese artikkelen eller intervjuet med Harald Eia, med overskriften «Rører meg dypt», en 37-årig amerikansk kvinne setter følelsen i sving hos komiker Harald Eia. Når leseren leste denne saken, så er det noen som skurrer litt igjen. Her er noen av uttalelsene. Hva leser du nå? For øyeblikket leser jeg «Educated» av Tara Westover. Det er en inspirerende memoir som virkelig får meg til å sette pris på verdien av utdanning og den personlige reisen mot selvoppdagelse og uavhengighet. Boka rører meg dypt og minner meg på hvor viktig det er å forfølge kunnskap, ikke bare akademisk, men også om oss selv og verden rundt oss. For noen skurrer det allerede her, men la oss bare lese et takk videre. Han misliker Dolores Umbridge fra Harry Potter på grunn av hennes grusomhet og maktmisbruk, skjult bak en fasade av søtladen autoritet. Basert, I guess. Men også, han vil ligge med Elizabeth Bennet fra Pride and Prejudice, fordi hennes intelligens, styrke og uavhengige ånd, kombinert med hennes evne til å se gjennom samfunnets forventninger, gjør henne utrolig tiltrekkende. Til de som ikke har skjønt enda, mannen har brukt kunstig intelligens. ChatGPT. Dagbladet har altså spurt han, hei, hva liker du å lese? Kan du gi oss en sak på noe lesing og noe bra greier? Så har han basically bare tatt alt inn i ChatGPT og sendt over svarene direkte. Og de har ikke sjekket. Så de bare publiserte det. Dagbladet moment. Eller hva? Mens jeg tar opp denne videoen, så er det faktisk ikke bekreftet at han har gjort det. Så jeg bare gjetter en så lenge. Men innen denne videoen er ute, så regner jeg med vi har fasitsvaret. Og det er funny uansett. Vi skal nordover til Finnmark, nærmere bestemt Vadsø, hvor ordføreren krever utvidelse av døgnet fra 24 til 26 timer. Det er ikke kødd! Det er ekte. Vadsø-ordfører Wenche Pedersen ber EU godkjenne utvidelsen, men kan ikke svare på hvordan det skal gjennomføres. Make sense? Og ja, det er ikke kødd. Det er liksom hodam her, ordføreren i Vadsø. Skriver brev til EU og ber dem om å instruere norske myndigheter til å godkjenne opprettelsen av en tidszone bestående av 26 timer i døgnet. Så Finnmark vil altså ha egen tidszone. Menneskene her verdsetter virkelig den ekstra tiden i dagen sin. Noe som gjør det mulig for oss å nå personlige mål og drømmer samtidig som vi bidrar til FNs bærekraftmål og bekjemper klimaendringer. Hva i alle dager er det de spiser der oppe? Helt ærlig. Men de kødde ikke. De er helt seriøse. Men når du blir spurt hvordan det skal fungere i praksis, så stagnerer det litt. Det er en del praktiske problemer. Men vi har sendt søknaden, så får vi se hvordan det går. Det viktigste er å få folk til å flytte nordover. Så hvis jeg har forstått det riktig, så vil de altså... det er godt gammeldags luretriks. De vil lure folk til å flytte nordover, fordi det er flere timer i døgnet der. Kjempebra. Jeg tenker hvis det er dust nok til å gå på den, sure. Flytt nordover. Jeg vet ikke om Vadsø kommune kommer til å oppleve en sånn kjempevekst, men det er lov å krysse fingrene. Godt initiativ. Dei, se på klokka. Tida går ifra oss, folkens. Jeg har ikke noe valg. Jeg er nødt til å avslutte episoden her. Ta også lik videoen hvis du likte den. Kommenter hvis du har forslag til saker, eller synes at jeg burde flytte til Vadsø så vi får mer tid. Men ja, hvis du også har tips om saker, Discorden, bli med der. Det er kult. Da får du også varsel når det laster opp på YouTube, når det går live på Twitch. Og så kan du selvfølgelig bidra til denne serien. Gjerne også bli medlem på kanalen hvis du er superkul. Tusen takk for at du så på. Veldig hyggelig. Vi ses igjen neste gang. Takk for maten.